Nei, men du kan ha tre på hvert, vet du. Ja, men å hoppe over tunnelen, hva er det for noe? Skal jeg stoppe? Hva kan du gjøre med da? Skal bare kjøre igjen da, du. Kom igjen! Det var feil hinder, så det var diskus. Nei, da, du får ikke en regning. Diskus, det er oppsiktet. Ja, ja, ja. Det var et hinder. Ja. Med piano. Ja. Den var bra. Ja, bra. Jeg liker den i hvert Nå lukker du. Jeg hjelper å henge opp det hjulet. Yeah.